Hallo folkens, velkommen til en ny video. I dag skal vi ta oss og skru av forgasseren på denne motoren her. Og se over den litt rann. Og da ser jeg ikke noe grunn til at vi skal ha en drøye tid, så da er det bare å sette i gang og begynne. Så står det her. Kjøret her kan være litt kjøtt, dette. Nå tok den. Renner litt bensin ut, da tar vi heller ut det først. Det som er med forgasseren her, det er at han flyter over, som det heter, og det vil si det at bensinen kommer inn fra bensinslangen, kommer inn her. Så går de ned i det her som heter flottørkammer, og der sitter en flottør som da regulerer hvor mye bensin han skal få. Så nede i kammeret vil alltid ligge bensin, men han skal stoppe. Mesten når han flyter helt opp. Og da gjør ikke det, og da tyder det på at det er et eller annet med flottøren som henger. Så da må vi skru opp der, og så må vi begynne å feilsøke. En sånn liten skru, og en sånn liten pakning, kobberpakning. Det er litt møkket nedi her. Her har du flott høren. Det kjennes jo helt fin ut her. Nå tar vi ut den pinnen som sitter der. Legger den der. Dette er en sånn flottørnål som det heter. Den henger bare inn på flottøren sånn. Dette blir jo opp ned, men denne blir jo liksom gå opp og stenge i flottørkammeret her. Den låla, den går ned i den nølet der. Der sitter hovedlysa. Den hender det tetter seg hvis man bruker vanlig 95 eller 95 blyfri bensin.
det skal du egentlig bruke på sånne maskiner, for at hvis det står, det er som ferskvare, altså bensin fra vanettet, det er ferskvare. Det tåler ikke å stå. Og da vil du oppleve at hele gasseren innvendig her vil bli fullt med irr og dritt, og så tetter alt som er, så får ikke start. Så det som anbefales å bruke av bensin på sånne maskiner, det er alkylatbensin. Og det får du kjøpt på litt forskjellige steder. Jeg kommer ikke til å... Folk lurer kanskje på hvorfor ikke jeg kommer til å si noe merker eller sånne ting, men det er på grunn av litt sponsing og sånn gjør, og jeg gidder ikke å drive med gratis reklame. Det er ingen som gidder å drive med. Men kom gjerne og spons meg et verktøy i filmen, så skal jeg jogge og reklamere flere, ja. Men sånn ser altså den ut innvendig. Det eneste jeg kjente var at han bare hang litt rann når jeg dyttet litt på, men så løsnet det virket og sånn, så prøver jeg bare å sette alle sammen, og så skrur du på alt, og så prøver jeg. Det er ikke verre enn det. Ofte så er det bare en bagatell. Jeg burde bare treffe dette her, det er ikke alltid like enkelt. Sånn. For da blir dette sånn, ikke sant? Og når mensen fyller seg i kammer, så går den opp sånn. Og da stenger den nåla som sitter inni der. Da flyter det ikke over. Men hvis denne henger seg sånn, så, kommer bensinen inn hele tiden konstant, og så flyter det over, og da bare renner alle stand, og det går ikke. Det går ikke. Jeg kan jo prøve å skru ut lysa, da bare for å se. Så ser du hvordan den ser ut, da. Da tar jeg ut dette her, slik det er noe som detter ned og blir borte. For dette er ganske små deler, hvis det... Dette ned, så er det ikke bare å finne av alt. Vi får se om jeg har riktig utstyr her. Det som er viktig på den dysa, det er å bruke trekker som passer. Hvis du ødelegger spår i den dysa, så har du dritet deg ut, rett og slett. Så den dysa kan sitte veldig hardt. Den sitter fast. Da gir jeg ikke å prøve på det. Rett og slett. Skriver jeg mer nå, så ødelegger jeg bare hele dysa, og da har jeg gjort det, så det gir jeg ikke. Det er ikke verdt. Så gir jeg ikke å prøve på det. Henger vi på at jeg nå er inne i den sporet som er der. Henger den bare sånn. Pinnen skal bare gå sånn lett frem og tilbake, sånn. Det er greit å skru til litt godt. Sånn. Og vi prøver å montere igjen. Fått meg nytt kamera, stativ.
gangen. Sånn. Nå får vi prøve å fylle på litt bensin og se hva som skjer. Starte og se om det er noe liv. Snart tilbake. Da er jeg tilbake. Måtte ha noen nøkler. Vi ser da. Det er liv laget her. Det er sikkert strømtomt, tenker jeg. Så nå går det litt. Da bruker vi et voltmeter. Setter den på der. Rød på pluss og svart på minus. Kontakt på tenningslåsen, for eksempel. Jeg tror det batteriet skal få lov å stå på lading, tror jeg. Men da har dere fått sett. Da har dere fått sett hvordan man demonterer en forgasser på Brigsons 13-motor. Så da får vi håpe dere synes dette var en interessant video. Det ble litt lengre enn de forrige, men sånn blir det, vet du. Det blir kanskje litt venting, men det får dere bare tåle. Men da... Håper dere har en fortsatt fin dag. Er det noe dere lurer på, så er det bare å skrive i kommentarfeltet, så skal jeg svare så godt det lar seg gjøre. Ha en fin dag!